Så ringer Daniel Niklasen, Sørvaje, som 8 heila. Og bygde meg komme ut av kontoret og tåsavisse, og han ringte til Jakob Johansen, Jakob Smid, om å komme vei ut. Så får vi ut av og tåsavisse her. Det første som jeg kjente til disse verkatlene, fikk jeg vite om det her fra pappa, da han forteller at Daniel Nørstovo, Daniel Niklasen, de tog seg å se, og Engelbrett, om å gjøre en buss. Og da jeg så fikk jeg vite hva det var for en buss som der hadde i Johan, så ble jeg sinter. Men det var ikke vel. Jeg visste vel at der hadde byggt flere busser i Førjen, og det var kasser som var byggt av stell av lastbilen, og det så ikke særlig godt ut min egen. Så jeg helt til at jeg sier pappa at det hadde dømt meg ikke. Men jeg kunne yngst at det var gjort i noen måten snye, og jeg helt at jeg visste nøkkelen av hvordan det kunne se ut. Og der skulle så skaffa stell, og så skulle bestilt, og ta bestilte så et lastbilastell ved motorer. Og det kom så kjøtt, og så skulle der bestille forruter til denne bussen. Men det var langt inntil det kom, så vi bodde av å ta nok så langt. Jeg har gjort den ekve av størvin og til som skulle brukes til bussen. Og så kom så forrutene, men så skulle det ha noen ruter sjøene, 2 hver mena som skulle gløyes opp for å få friska luft inn og sånn. Da bilen kom på land til Sørvaje, og så skulle jeg køre han til, der skulle gjøre bussen. Engelbrett og Smiden, jeg sa Jakob Johansen, skulle gjøre bussen. Og det var så, jeg så det var sånn det, og regnet jeg løytesenter. Vi sette en ølkasse og kørte han til Møvås. Altså, jeg var ansamadløs. Her kunne jeg ikke være vi. Det var bare plass for tog som sette ølkassen og kørte han. Men han var så støtter, altså ølkassen, så han var en sånn, han var ikke bunten til å neka, men jeg kørte speklet i etter alle veien. Og så gjerne tegnet jeg denne bussen ut. Og treidene var reisen til at han skulle kunne køre etter alle veven i øyne. Og særlig av fodaklett. Her er veien eglasmæler, og særlig at vente i løydeplass. Men en bil som hei tar avstanden med hjulene som hos ned hei, han kunne køre, det visste vi. Og det hei man så rønt, og han kunne køre alle stedene. Og vi ble ta, ikke ta i tegnet det, men seiten i samtidig om at vi skulle holde oss til avstanden av hjul, det skulle være det samme. Og så ble det tegnet, og bilen var 6 meter og 4 lenger, alt i alt. Fra kufengere til kufengere. Og han var 2 meter 25 breier, breiest og langt. Og han hei, jeg mente han hei 30 sider plass, der kunne være nek flere folk i. Vi har en plass til bagasje, det under bussen som vi kjenner til det, i luken av søyene, men eisene her var en ståler, minst en ståler, stålerplass brukt til bagasje.
og til post og annars året. Bjarni hei så gjørst et skitse av bussen, så da som han tenkte at han skulle være. Og ellers hadde vi de forskjellige brasjurer å hitte etter og velge midlen, modeller som vi skulle bruke. Og herutfra ble så dette skitse gjørst, og vi arbeidet så et tog. Inntil livet var, og det var riktig godt. Og busseren kørte, vi steller var noe stort, så at tar sveisa og tver metrar på stedet i atretter. Negva tog var det man kunne kalla for regulert arbeid. Det var ikke så større spein ute. Men det var noen alvorlige ting, kan man kalla det, som vi ikke kjente til. Det var nemlig at bilen var tegnet således at backenden og forenden, at det var kallet for dubbelkrumma plater. Og det sværer til dem som kul er dubbelkrum. Og det kan du ikke bare bukke og ta vujer uten å kjenne mannagångene og teknikken å gjøre det. Og da vi kom til det, så var det særlig en Sjakko Hansen og jeg som arbeidet ved tog. Og vi hadde så klippet etter planlagt arbeid og klippet platner i seksjoner som vi tilte var høskende. Og vi hadde gjort verktøy som man bruker til såret. Og så skulle man benke så her kulene ut. Men det gikk ikke særlig godt. Vi arbeidet kursgjerne av vik utan man kan si at vi fikk nækurslitt. Og så med tog så var en svauransare, en dame i Førjen. Og han var faktisk av kvarjen og ære, og platt alltid kom inn i smilene og vite hva vi gjør det. Og vi kjente han alle. Så kommer han, og han sier at vi demarierer vi her. Så sier han at dette kan jeg hjelpe deg med. Han har arbeidet en kurs verktøy nere, og han kjente teknikken hvordan man bærer seg et. Og så var det avtalt at han skulle komme dagen etter i arbeidsklaven. Og han kom så her og lærte oss teknikken, kan man kalla det. Men annet til at vi hadde brukt alt for store seksjoner, det skulle være minne, og det ble neglattere og kjøtere at bukke ut. Og så lærte jeg oss å hefte tunne plater, og det var virkelig så snøkt at da jeg samarbeider vi tar fineste tikksveising i det, så var det andre måneder vi hadde gen som han gjør det. Og jeg halte at han arbeidet vi oss noen få timer, så døde vi det. Og så gikk arbeidet fremme, og vi gjør revene først, og heftet seksjoner sammen, og så brente vi alt sammen, og det ble pent utslitt. Busseren var bygd ur elmtre og jamplad rottan, og så var han pintet opp ved aluminiumsliston, ved plastikkjøgnetrekk, for å skjule skruene her som har vært skruet og faster. Og han skjøtte han ikke godt, at la tøyne at han kort ved gjennom. Innan var han malet vår og erva til underkant av roten, og fra roten og nere gulv var han klatter ved reienleggere, og en tomt ved av skum kom i midtelen, leggere og platene. Ellers var sett glasåtel, eller rockvåtel, og i midtelen utkynnig og innmed. Og isoleret av det tog. En sånn biler, han skal ikke få luka krøv, og i det særlig streng krøv, men ta kanskje ikke, det kunne kanskje ikke samarbeidast. Mitt annet var krøv til akselbelastningen av hjulene, det skulle iverhaltast.
og alla ljósføringar og annars har det skulle i eisne være. Og det som biletteligt gjør det var det at kanna krøvene som det brukte til det danske statsbussene. Og det var det som var sett til hendabussen. Jeg minns ikke nøkker krøv av tøttene som, i hele tiden ikke nøkker krøv som ikke kunne, som vi ikke oppfylte. Jeg minns ikke til noen troblager i hele tiden. Men jeg sa omkring møvleikar, for vi fikk også et katalog vi komponenten som tar brukte. Og her brukte tar til at alt karosseriet det kvult av gummiklossen. Og det har i vei at om vi skulle gjøre det eller ikke, men vi valgte til at gjøre det beinleis fast. Det mente veien var så ringer at det kravde en sterkere konstruksjon. Og det visste jeg at det var en rett avgjørt. Bilen, han var ikke skrampla og noe slag. Han faldest egentlig ljøleser til med kordvinen. Ja, busseren ble bygd i en hus som var bygd fast i smyene som Herluf Niklasen 8. Han leie ut fra Herluf, og her var godt plass inne å arbeide. Det var torst og nosslet, og det var noe gjørst huset, så her var ikke vant. Så tante vi til rommet og rensa av det for støv og alt, og så ble vegger og gulv, alt var vått. Og så ble det malet ved pensler. Og det ble gjort negga for, og talja for, jeg vet ikke så ofte. Så at vi var tvær som fikk en særlig godt handel å bruke pensel. Og det som særlig minnes var viktig, da man kom i møte til endanen, eller lakkeringen, det sørste omførende. Det var det at andre mævene begynte jeg attri, og him begynte jeg framme, og så strek man stråk nyretning i tvartrum, og så atter, det skulle genga kjøttfyrer, og så møttes man av mine. Hvis man ikke gjør det, så kunne man søtja en skillelinje. Det skulle være vått at det kom sammen. Få han ut, det er godt. Han var høveværen, og horen var ikke nøla, så tok vi bare, og vi tenkte om først at ta bare noen felker og sette under han, og ruttla så. Så det som vi måtte gjøre, vi sette felker av stedet til røtte hjulene, og så ble han halvt ut. Og så tar vi til nästan finnkjøn ut. Da kom Lampajörgen her ved en som vi kallar en karren, vakne, og til stampan og skulle bore og laka klett. Og her var plass middelen, og her ble vi grovlig kjelta då i middelen Lampajörgen og jag så her alt det. Og han var altså ikke bløyer, at han ble tærna over. Men her var han ikke å gjøre, vi arbeidet så dårlig vi kom til, og jeg hadde ikke han forsamt så negv. Da vi så hadde funnet vent bilen, så slapp han forbi. Vi får så prøve til ut til Sørvås vinen, og her ble han via vår, og sunter, så det er ikke utmerket. Så minns det til at da så bilen kom ut av veien, så var vi turer alle stedene. Henrik Korti og vi avprøvde bilen. Og det var stor avhøy alle stedene i øynene, tror jeg at folk hadde ikke sett en sånn bil, det har slett ikke vært her i øynene før. Og særlig, nå var det her i april hadde jeg dette for å køyre. Og jeg minns det ta i påsken og kvidsund, og ta var han så stappet av. Det er vestanstedene her var fullt alle tøyene.
Jeg var her en av vestanstevna var i Vestmanna. Da kom bei Olav og Helge smekkfotler og felt. Og det var 5:00 om morgenen. Og da var en politier her, vi en person etter koner så i nedlig ankrum. Og han gikk og hukte av bossen og sier, her nekka nekvo i. Jeg sier, ja, men jeg kunne ikke lete noen folk stående etter det. Ja, han ville bare håpe at det gikk. Men det gikk godt. Da vi gjør det, av begynner vi, så var horen så løsning at sjåføren kunne lete henne opp og atter, og hun foldet sammen i 2 stykker. Så hun var i 2 stykker, som så foldet seg sammen da han tog i et håndtag. Men det gikk så ytla vi horen, ofte når det vintervær, så fikk han opp, så måtte jeg alltid ha en fjøl til å sette motor. Og så kom han en dag inn i Rattelmoen og be meg gjøre en nødje hår som gikk og håndslom. Så på samme måte som personvognen. Så fikk Engelbrett, eller det så gjør ikke her, og Engelbrett, at gjøre en nødje vi håndslom, bare lette opp at han ville. Så det gikk ikke ved tog fjordene. Hun var fint, han hår. Han var øyla fint, men et vær som manglet, det var ikke varm i øynene. Da jeg sette kort i veteren, kæv og kaldt vær, så måtte jeg sitte vid turkla og vetten og køyre. Men så fann jeg oppå, så fikk jeg så et løyte valerapparat. Så bant det her atre mellom stålarna. Og da passerar var vi så satt alle her atre og remte hendene av seg. Da jeg begynte å køre bil, da kjente vi ikke til oljetrykksbremser eller noe. Det var avstenker. Og det måtte alt altså gjøre selv. Det var ikke bilmekaniker, da jeg begynte å køre bil. Vi snakket veldig overleie, og så måtte jeg gjøre alt selv. Men her så kørte jeg om han bi her så snot han lykket ned, og så bakket jeg om han her, og her var han kuttla i hettelen her. Og jeg visste, bakhjulet skulle jo i så kuttlene, så kunne de bakke godt 2 meter langere. Men var det folk som satt atter i bussen, og så røpte jeg ned opp til, jeg tror bussen for det av. Men jeg var så trenet ut til enden, jeg kunne vente her utan å kikke et rom med eller noe. Vi kørte jo i så hålene, så kunne køre godt 2 meter træt, og så ned. Det finnes seg leie. Det var ofte folk som kom vi. Det var så bengent. Da vi kørte vi til store blå bussen, om de hukte ut av roten ved søgene, så så de unga ved. Veiene var så smale så. Ja. Og så var det helt galt da vi kom over mot de store svinsjen her. Så var det flere som rundt de ville slippe ut, og er kørte om svinsjen. Og jeg sier, vet du, jeg kostet jeg var 100 fra svinsjen til jeg unga det skjedd nek. Men det var en danskar var, altså han var pura fra seg selv. Han ville slippe ut. Men jeg sier, vi er bare rolig. Det er ikke godt å svinge, det var finnes av beber og alt, ikke frost eller nækka. Ja, han ble, jeg fikk han så berolig en så at han var i omsvinge. Og jeg sier, vi tar om en omdag, så ikke på svinge, sier vi, det gikk jo godt. Ja, det er helt det. En av henne, jeg kom nian her, og det var neggfolk. Da kom nian her og svinge her, så kom nian her, og etter den neste svinge, at det svinge som lykket inn av hovedet nå her oppe. Og da stod midt om man nian, da stoppet jeg motoren. Og bussen var full av folk.
Och så begynte sommarkonferensen att lägga i, men det var några människor som var beroende och säga att jag blir bara roligt och jag kände mig bara säg människor till väg. Så fick jag visste beina vad fejlen var. Då stoppade jag till. Det var så groliga när vatten och bensin och för. Så det var på som här som tog att luka ner och så rensade bensinpumparna och andra handpumpar jag pumpade isen pumpade rätt. Och så satte igång det så körde man på. Jag kan hans köpte och jag kan hans hej en lastbil vi en hampel nöjd som dieselmotor. Han tog och satte en dieselmotor igen. Och brukte han så vid dieselmotor. Jag minns att det så långt jag kan hans brukte han. Men han ändade så inne i stranden. Här blev han så säker.